360 meter over havet, renner ned og inn i en tunnel ved Klokkjern, og renner ned lia forbi nabolaget til Terje Ås og alle de andre fine menneskene som bor oppe der. Og det ble jo utgangspunktet litt dyrere enn vi politikerne liksom følte var bekvemt. Men det ble verre enn det, fordi at i Drammen, når dette skulle på nettet, så innførte vi vannmålere. Og da begynte jo folk å spare vann. Og til mer de sparte, til dyrere ble vannet. For alt skulle betales. Og det var vi så redd for at folk skulle oppdage, da. Men nå er det så lenge siden, så jeg tenkte jeg kunne fortelle dere noe. Mennesker og kunst og kultur og en del moro. Og så kommer en av dem, sikkert Henrik Sørensen, på ideen om å få laget et opprop om fred i Europa. Altså, det er naivt, ikke sant? Ja, at et opprop på en måte skulle stoppe Hitler. Men det viser noe av den troen som Henrik Sørensen kunne ha. Og så bestemmer de seg for at dette må de få kronprins Olav med på, og han må få den svenske kronprinsen. Og da er ikke veien for tanke til handling langer, de bestiller en taxi. Og så drar de uanmeldt fra Oslo ut til Skaugum, banker på døra hos kronprinsen og kommer inn og presenterer sitt ærend. Nå ble det ikke noe opprop, og det ble ikke fred heller på ganske lenge. Men den kvelden så skrev Henrik Sørensen et dikt i en av sine grønne notatbøker, som han alltid hadde med seg, det måtte være grønne, og de brukte han til å tegne skisser og skrive med tanker og dikt og sånt, som ikke akkurat var ment for publisering. Men denne kvelden så skrev han dette diktet, som ble funnet i en av hans notatbøker, og som vi avslutter med her, som han kalte «For fred». Alt gress på jorden, alle trær og alt som vokser i verden, alle mennesker som lever, alle bønner i natt, i denne stjerneklare, milde månenatt, stiger fra alle engstelige riker opp mot denne høye, lysende himmel. Foren dere, bli til en stor og levende kraft, den største bønn som noen gang er bedt til Herrenes Herre. At dette verket må lykkes. At våpnene må smuldre i menneskenes våre hender. At en ny ånd må komme blant oss. En ånd av kjærligheten født, av visdommen kommet. At drømmen om det tusenårige riket må oppfylles. At dette må lykkes. No.